Yeah, Twisted Gamers. Det her er gå-episoden i Metroid. Yep, indeed. La meg forklare. Kjedelig, tørt og jævlig. Jeg skal dit, og så skal vi gjennom hele lava-tunnelen. Og så skal jeg ta heisen her opp til ikke der, nei. Jeg mener helt hit. Og så kan vi godt ta det veien gjennom her, gjøre noe drit der, og så skal vi bort hit en tur, og så gjennom. Glitche litt borti her, og så kom oss inn dit. Og så skjer det ting. Are you excited? Nei. Yeah! Here we go! Jeg hørte at det der hørtes så falskt ut. Yay, vi er... Search Excite. Yes, Extreme Excite, actually. Ah, fuck you guys. Odin. Fuck you guys. Må du gi meg nå? Mhm. Yes, du. Flere dildoer på radaren. Mhm. Ja. Eldio. Nå er det Eldorado, Jack & Daxter, Dildo. Eldo Dildo. Eldo Dildo. Eldo Dildo Diablo. Jack & Daxter farge. Mm-hmm. Jack and Daxter farge. På Ender Times åpner farge. Bra, folkens. Heldig. Dere er nice. Dere er nice. Hell yeah, man. Vi er så nice, vi. Det har jo nettopp vært E3. What you think? Har dere fått noe kult? Ja, bare shampoo, liksom. Ja, altså jeg er veldig imponert over Xbox sine exclusives her. Det er jo både deodorant og shampoo og tanningkrem og alt mulig rart. Det er jo helt insane hvordan de har satt seg i år, da. Tror ikke jeg har hatt så bra E3 forever, da. Det visste han visste frem det før, jeg tror han... I know, men... Så er det sånn, det er litt easy target egentlig, men... det der, ja, så må du jo også bare targete, da. Så skjønner jeg. Nei, men sånn, seriously, jeg er excited for Ori and the Will of the Wisps, og ellers ikke så mye for Xbox. Nei, det var en decent presentasjon, da. Jeg så ikke presentasjonen live, da. Jeg bare så ting i morges. Så det er sikkert mange trailere jeg ikke har fått med meg helt. Mm. Mye cinematic trailers. Ja, ikke sant. Cyberpunk 2077. Ser tøft ut. Visste de Star Wars der, eller var det EA? De visste Star Wars, ja. Ok. Vet du om de visste noen annet på Xbox enn det de gjorde på EA sin? Nei, vet du ikke, det vet jeg ikke, fordi jeg har ikke sett den første gameplay-traileren som droppet av litt før, jeg tror jeg. Nei, ok, for det er den eneste jeg har sett, og den virket helt grei. Ja, det er litt sånn sjette før, men det kan bli kult opplegg, føler jeg. Ja, for meg så er det... Jeg bryr meg kanskje hakket mer om historien også, sånn sett da, enn mange andre gjør. Så for meg så... På en måte, hvis gameplayet er ok, men historien er bra... Fikk du se han... Åh, hva heter det da? Han... Sol Guerrera, i den traileren du har sett? Ja, han, ja, som, for dem som ikke vet det, så er han med i Rogue One. Ja. Og Star Wars Rebels, for dem som har sett det. Og så dukker det opp i spillet her, så det er ganske kult at de på en måte har en åpenbar connection med resten av universet, da. Mhm. Og så er det noen andre småting også, men det er sånn... Da må du ha fulgt med ganske nøye for å få med at det er ting, så jeg liker at de faktisk har... Ganske mye deep lore gjemt inni her, da. Mm. Det viser at han faktisk bryr seg om historien også, ikke... Ja, det er en veldig bra ting. Ja. Det er noe som også er ganske imponerende med her Galaxy's Edge, dere Star Wars-greiene i Disneyland. Der har de helt sinnssykt masse easter eggs. Det er ikke måte på, liksom. Det er sånn... Du kan se på veggen, så er det tagget med sånn alien-skrift, sånn det skriftspråket jeg bruker i Star Wars. Mm. Og så når du liksom dekoder det, så er det liksom referanse til en sånn bok som var trykt opp i 100 eksemplarer og nesten ingen vet om, liksom. Det er helt insane hvor dype referanser han har.
Så det viser seg faktisk ansette folk som er fans da, og ikke bare lage ting liksom. Ja. Og bare og putte Star Wars på det liksom, det er faktisk lagt sjel i det. Mm. Så for min del så er det Star Wars Jedi Fallen Order. Jeg liker ikke titelen helt da. Star Wars Jedi Fallen Order. Det er liksom klønet av titel. Men altså, Jedi on the Run er jo, kan være interessant det da. For det er liksom mellom episode 3 og 4, så det er liksom etter The Empire har tatt over, men før Luke Skywalker kommer inn i bildet da. Mm. Så det er mens Jedi blir jakta på av Darth Vader og som, hva heter han igjen da? Ikke Executioner, jo. Ikke han heter. Ja, det er sånn Sith Executioners, det er jo. Sånn Force-sensitive folk som er liksom under Darth Vader, som er hans hit-team for Jedis, da. Mm. Så det er sånn for Lauren sin del så er det liksom et par Jedi som overlevde episode 3, og så fikk de valg om bli Sith eller dø, liksom. Og dem som valgte å være med videre, dem er et sånn hit-team med å drepe potensielle Jedi som leder. Ja. Så du styrer da en Jedi her som skal, som er på rømmen. Så det kan jo være interessant. Ja. Og folk har jo sammenlignet gameplayet litt med Force Unleashed. Noe på Xbox? Ja, det er sånn, kommer i sånn 2005-2006 rundt der en gang. Ja. På både Xbox og PlayStation, tror jeg. Mm. Men det er jo en bra sammenligning, tror jeg. Ja, nei, altså det er et morsomt spill. Du har spilt hele, eller? Nei, jeg har bare prøvd litt av det, men Men du, har, du merker det. Jeg har skjedd hele og prøvd litt av det, så jeg har prøvd nok av det til at jeg vet at jeg er ganske solid. Ja. Sånn in before at det tapper seg i form av dårlig story og sånn, men storyen er litt weird. Men det er ikke dårlig, sånn, det er ikke dårlig skrevet story, sånn, men det er litt sånn du føler at den ikke helt jiver med filmene. Den tar et par friheter som gjør det litt vanskelig å putte i samme universet, kan du si. Mm. Men men så var også innstillingen deres da under Force Unleashed at de skulle liksom lage en sånn Jedi, eller Star Wars Tall Tale, som det heter da, sånn. Mm. Dette er en historie noen forteller deg, så vet ikke du om alle detaljer er sann eller ikke. Kanskje. Mm. Så det er på en måte innstillingen deres da, så det er et par ting som er litt sånn mer token virkelig, og bare force-pullet ned en sånn Star Destroyer helt alene, liksom. Eller er det bare Darth Vader, da? Nei, han du styrer i Force Unleashed. Liksom, tar han og bare drar ned en Star Destroyer alene, eller er det bare fordi at gameplay er kult, og derfor putter han i spillet, liksom? Ja. Så det er litt sånn. Men det her virker som at det nye som kommer nå virker mer troverdig med tanke på hva han kan gjøre med The Force, da. Mm, ja. Men det samme type gameplay, da. Troverdig. Ja, ja. Ja, det kunne vi. Sånn, inneforstått med det vi vet om The Force, i, hvordan det funker i filmene, da, kan du si. Ja, altså, de siste filmene også tok jo Leia og fucking resurrecta seg selv fra vakuum, altså. Resurrecta, resurrecta. Du var jo ikke død, sånn sett. Du dør jo ikke instantly i vakuum. Du kan leve 2 minutter i space. Før du fryser her, da? Ja, før du dør. Du besvimer jo probably lenge før det, da, men Åja, sånn ja, men liksom du er levende. Ja, sånn ja. 2 minutter ja. In space. Ja, sånn ja. Så du dør ikke men, med en gang, liksom. Hun var jo våken og fikk seg selv tilbake til skipet. Hun virket ikke helt våken, da. Det virket som en sånn, hva skal jeg si, sånn underbevisst Force-bruk. Ja. Anyway. Mm. Jeg har sett sesong 2 av Happy. Av? Happy. Happy? Mm. Eller jeg er på vei igjennom sesong 2 av Happy. Hva er Happy? Happy er Netflix-serie, tror jeg. Kanskje utviklet av noen andre. Nå er jeg faktisk usikker. Jeg kom på en annen tjeneste før Netflix sesong 2 i alle fall, men jeg lurer på om sesong 1 var Netflix-eksklusiv. Okay. Det handler om
en ex-politiki som har blitt leiemorder, som har en datter som han ikke vet av. Og hun blir kidnappet av en psyko-julenisse. Så det er satt rundt juletider da, på en måte. Sesong 2 er satt rundt påsketider, så det er tydeligvis en sånn tema at de fikk opp jule... Eller, ja, så de lager først en julesesong, og så en påskesesong, og så... Det blir vel pinse. Pinse, Halloween og sommerferie og whatever. Og så er det bursdag, yes. Bare for å plage alle sammen sin bursdag. Og det som er snålt med greia er det at hun datteren har en sånn imaginary venn. Mm-hmm. Som er en liten blå engjørning-ting. Okay. Som heter Happy. Får vi se den? Ja. Ja, så vi får se inn i fantasien hennes, liksom. Mm. Ja. Det hørtes og nesten sånn ut. Det som skjer er at han stikker av fra der hun blir holdt fanget av han Jørnise-kissen til faren. Som begynner å skje... ja. Så han nå skjer den engjørningen. Yep. You can see me, that's awesome, og så videre, bla bla bla. Og han Happy er sånn standard, sånn barne-tv-håpløs, cringy skapning. Det er jo og fra The Mind of a Child, liksom, så det make jo sense. Mm-hmm. Og han faren er sånn type... Hva skal jeg sammenligne med, da? En sånn typisk sånn voldsporno-tv-serie-actionfilm med en crazy, sinnssyk hovedkarakter. Okay. Som er drunk as fuck hele tiden, og høy og helt spinnvild. Så det sånn, blir sånn utrolig fin kontrast mellom sånn barneteve-ting og litt sånn sinnssyke sånn barneteve-karakterer. Så det er egentlig en sånn ekkel serie, men ja, engjørningen gir det litt sånn... Den er hypervoldelig, ja. Ok. Og så spiller de litt på det at liksom, de klarer å... gjør det sånn at han kan fære i et annet rom og høre hva som skjer og komme tilbake og informere noe om det. Eller se på kortene til folk som spiller poker med og sånn. Ikke sant. Fordi han skjer, men ikke andre folk? Ingen andre skjer den engjørningen, jeg guess. Han er ekte på en måte, for at ingen skjer den. Ja. Så fy faen, det er sesong 2 er enda sykere enn sesong 1 da. Og det skal godt gjøres. Ja. Utrolig artig, så den anbefaler jeg hvis du er på jakt etter noen sånne syke greier. Sånne syke greier? Ja, det er insane, altså. Det er sannsynligvis en romvesen inn i bildet etter hvert, og en sånn ancient demon som har possesset en kis, og... Da, fuck. Det her høres ut som noe som kunne gått på Adult Swim. Ja. I grunnen. Ja, men den er beyond den serien der. Den er helt syk. Men det er live action. Live action, ja. Med sånn 3D-animert shit og alt det. Ja, ja, selvfølgelig, men... I fucking love it. Det er så bra. Hva er det på VN nå? Skal til... Det her er gå-episoden, tydeligvis. Jep, det er gå-episoden. Så det her er Fellowship of the Ring. Nå kan jeg gå gjennom her, i stedet for å være nødt til å gå til rommet her og ghetto-jumpe. Indeed. Og har du noen folk som følger etter deg, eller er de bare overalt? Nei, det er bare overalt. Det er Chozo-spøkelser, så de dukker opp i Chozo-ruinene primært. Chozo? Chozo. Chorizo? Chorizo-spøkelser. Ja, det var litt sånn... Chozo, det hørte som noe sånn... Cheese doodles og chorizo. Ja, ikke sant. Noen snacks. Åh, oh, det ble bouncet en... Bouncet en missilbånd som bare flygde rett der og der. For utrydende og sånn... Ja, de er tydeligvis usårbare når du... Når de først dukker opp. Så missilet fer gjennom dem, og så tar det seg en runde og så... Opp, så. De er kule. Ja. They are. De er ganske plagsomme å fighte. Men får vi se noen i levende livet noen gang? Jeg tror faktisk aldri har skjedd en levende Chozo i Metroid-serien. Nei. Fordi at det er sånne ancient beings? Ja, eller... Ja, altså. Men er ikke Samus vokst opp med ham? Ja. Hvorfor drepte han da? Fordi noen er slem. De der... Eller er det fordi de er ghost, og derfor er de slem? Ja. Fordi alle spøkelser er slem? Ja. They are corrupted. Protecting their home turf land. Det er liksom bare spiriten deres, det er egentlig ikke dem igjen som lever på det. Yes.
Jeg kunne ha skannet den, og så hadde jeg fått en sånn fin, sånn, fin skriveforklaring på den. Jeg får kunne skanne ting, og så lese om lore, kanskje ikke det spiller? Ja, ja, det er veldig sinnssyke sånn mengder med det, til og med. For jeg husker, når jeg spilte første gang, så var det en sånn ting jeg glemte av å komme på mange ganger. Mm. Så hadde gått langt ut spillet, og bare, å faen, lore, skjønt jeg, det må jo skanne ting. Og sånn der, ja. Strike! Strike! Eller sånn, gutterball. Så kommer den der fyren, den der pinnen der, og så driver den på temme en løve, og så løver og spiser den. Stemmer det. Når du feirer på, ja, når du feirer på sånn bowlingballen, så får du sånn animasjon. Ja, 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 ja. En sånn gutterball, så er det sånn, den hjelper i boksering, for eksempel, sånn ja, ape som moser en sånn gutterball. Det er skrale, stygge pingvin-animasjonene, ja. Ja. Ja, de er, ja. De er cringy, men de er litt sånn nostalgiske for deg. Ja, veldig nostalgiske. For du ser at animasjonene er sånn 20 år gammel. Ja. Tenk deg hvor hype det var når det kom, liksom. Ja. Oh shit! 3D-keys! Åh, nesten like bra som Toy Story. Nesten ikke bra som Toy Story. Nå kan jeg til og med gå inn her og ta den her. Så det her Ice Beam egentlig er. Men da jeg gikk inn her siste gang så bare Fuck. Så da må du jo reset the game. Reset du? Og hvis du da ikke har lagret på en stund, så er det litt kjipt. Yes, det var det som skjedde, tror jeg. Eller det var vel forrige saven som er forrige siden, tror jeg. Ja. Skal vi se, hvor havner den her da? Face on mine, ser du? Unnskyld. Talon. Bare litt sånn slapp dag med dårlig vær. For a slap, say. Yes. Tror du det er den andre høysen? The day for a slap. Day for a slap. Slappest day. For Slappy Joe. I don't need your photograph. Ja. Men jeg lar episoden her bare gå litt over, bare fordi jeg nærmer meg til den tingen jeg var på vei til. Defern. Ja, Defern. Defo. Defo. Defern Leopard. Defo Leopard. Sefle Def Leopard. Det er kanskje en av mine favorittsanger av dem da. Ja. Den du sang på der. Den er så harmonisk. Den er det. Photograph. Så det er synlig at det er i harmoni, sånn. Ja. Det er jo puddel deluxe, liksom. Jeg bare ser for meg en sånn tre pudler som bare ja, ja, flyger gjennom space og, og synger i harmoni, mens det kommer sånn regnbua og bare sånn lasere som bare liksom bare treffer hverandre sånn symmetrisk oppi verden som er opp. Og så synger den basically om at den ikke har lyst på, men at den har lyst på fotograferingen av en dame som er litt lettkledd. Ja. Very cool. Very, very... Altså, Def Leppard er jo polofan de lukste. Kjøk i det, hva har vi inn i her? Er det græss? Ja, det er græss faktisk. Det ser ut som det kiler når du reier over det. Det er det samme som ikke vil da, vet du. Det kiler gjennom suten av det, sånn. Så der. Så der, ja. Da har vi faktisk alle tingene. Alright. Som vi trengte. Det som er litt dumt er jo det at siden jeg begynte å mistenke at det var noe gærlig, så jeg sjekket opp dere om det var noe gærlig med tanke på den itemsen her. Så da sjekket jeg jo spoiler-loggen på hvor jeg fant de tingene jeg visste at jeg var nødt til å ha. Ja. Så det er derfor jeg visste hvor den supermissil og boostball og da også ice beam, hvor de var hen da. Ja. Så det er litt dumt, så jeg måtte da sjekke det for å finne ut at det var noe gærlig. Ja, ikke sant. Det er det som er trist. Men samtidig trist. Bra at jeg faktisk gidder å gjøre det etter hvert. Ja, ja. Vi får nå håpe at neste gang vi tar en randomizer. Vi slipper unna det, ja. Ja, men han er helt ferdig nå på en måte med randomizer. Han er rimelig fornøyd. Nå er det bare sånn tweaks på quality of life og sånn at du kan... Sånn game hack som gjør det enklere og bedre å kjøre randomizer, så da. Ja. Så du for eksempel slipper å gå til et sted og scanne og få en beskrivelse av hvor artefakts er. Men det er sant, det er ikke han du snakker om nå lager bare Metroid-Randomizer, ikke sant? Ja. For den som lager Ocarina of Time er et annet. Den samarbeider sikkert litt, tror jeg. Ja, det vil jeg nok tro. Det kan det hende. Mye, mye samme prinsipper. I og med at ting, det er sånn Randomizer-greiene har begynt å komme til samtidig her, så det er sikkert noen som begynte og så
hverandre slengt seg på den andre spillen. De har jo sikkert snakket sammen da. Ja. Det er sikkert lyst. Jeg tror egentlig den eneste... Får ikke tak i den veldig tidlig, egentlig. Eller husker du? Ja, ganske tidlig, ja. Og den fikk vi tak i først nå. Ja. Eller var den akkurat spesifikt boostball som var den tingen som var logikkbugga da? Ja. Sånn sett. Så det er den vi sannsynligvis burde ha fått tidligere. Nå er det bare grapple beam og... Oh, yeah. Grapple beam og face and suit som kan være sånn progression stoppende items. Den vet jeg ikke hvor jeg gjør den. Nei. Så nå er vi back on track med å ikke vite hva faen vi skal. Ja, men det er jo litt av det som er greia med randomizer, ja. Da. Men det er også fint å ha sikkerhet i at du vil finne det. Det er litt det som på en måte en randomizer er avhengig av. Ja, at du har sett begrensningene til hvor mye glitching du må gjøre, og så utifra det så vet du at det skal gå an. Mm. Og når det da skjer en sånn her bug, at det faktisk ikke går an, da må du jo sjekke det da, dessverre. Ja. Så det hadde faktisk gått an, men da måtte jeg gjort en ganske vanskelig out of bounds glitch. Som du spesifikt ba om å ikke gjøre. Jep. Og det er jo tomt. Jeg kunne ha satt på sånn at jeg har... ja, kunne ha gjort det, men jeg gjorde ikke, altså. Ja, ja. Ja, men vi er back on track. Ja. Randomizeren, nei, det tror ikke det er så mange flere episoder heller, egentlig. Nei. Har det kommet så langt? Ja. Ja, for det er de to greiene, og så... For da får du tak i alle artifactsen. Eller får du tak i alle artifactsen uten av dem der? Det kan også hende. Ok. Men må du likevel ha dem for å ta Ridley? Grapple beam tror jeg ikke vi trenger. Så du kan klare å spille ut det? Face and suit lurer jeg på om vi kanskje trenger. Okay. Nei, ikke nødvendigvis. Høyst sannsynligvis så finner vi den også da. Skal vi se. Hvilke er det vi har, og hvilke er det vi ikke har? Eller, jeg har nesten ikke fått med at du har tatt noen artifacts, så... Ja, mange er det, jeg tror. Jeg tror det er moransje dem vi har. Ja, det var det jeg skulle spørre om, noe oransje dem vi har. Security Access A. Jeg tror det er i Faison-gruvene, der har ikke vi vært den da. Og forrige gang jeg kjørte en randomizer, så trengte jeg ikke engang å dra dit. Den vet vi ikke. Spirit. Elite Research, ja. Makes sense. Der har vi heller ikke vært, som det også i Faison-gruva. Men jeg vet ikke. Det er to vi ikke har noen informasjon om. Ja, ja. Høy sannsynlighet for at vi finner dem, altså det er mange ting vi ikke har sjekket igjen av. Ja. Alright. Ja. Dette var litt. Ja, moi moi. Oi, papapa, papapa.